Kim Gertz, hva var ditt forhold til Tor Erlingstad? Jeg var jo først fullmektig hos han. Jeg begynte 92 ganger som advokatfullmektig. Så ble jeg med han over når han reetablerte seg i nytt firma, advokatfirma Stam. Og jobbet der i 5,5 år, tror jeg. Det var en fantastisk tid. Han jo et fantastisk menneske. En forbilde for alle forsvarere. Integritet, mot. Og han brydde seg jævlig om mennesker. Også oss som jobbet foran. Veldig opptatt av at vi hadde et ålreit privatliv. Uten å blande seg i det. Men veldig opptatt av at vi også hadde det godt som mennesker. Og det gjennomsyrer jo hele hans virke, hans kjærlighet til mennesker generelt. Og hans mot og styrke til å tørre å stå i de kampene veldig få turt å stå i. Han søkte liksom å stå der, der ingen andre ville stå. Der det bare sto ett menneske alene. Der var det godt å stå, mente han. Det var det beste stedet å stå. Og det lærte vi jo av ham, og forhåpentligvis at vi prøver i hvert fall å etterleve den måten han tilnærmer seg mennesker på. Hvordan var han som sjef? Veldig, han var rimelig krevende, han krevde mye. Han var ofte sånn å kunne si apropos privatlivet at nå må du huske på privatlivet ditt, sant? Så man skulle sende meg hjem, bare bli ferdig med jobben først. Så han krevde mye, men det var jo utrolig inspirerende, for uansett hvor mye vi jobbet, jobbet vi alltid mindre enn han. Så han var en veldig, veldig god sjef. Han hadde alltid tid til å komme med innspill og sånn hvis vi hadde noe vi lurte på. Og han var veldig støttende i arbeidet, og når vi hadde vanskelige saker og tunge tider gjerne, så var han veldig støttende. Han visste jo utmerket godt hvordan vi hadde det. Så han var en fantastisk sjef, et fantastisk menneske, og for meg var han nesten som en far. Berit Eis Andersen, hvordan var ditt forhold til Tor Erlingstad? Han var jo en advokat jeg så opp til. Han var eldre enn meg. Og jeg har lært i kirken i dag at han begynte vel som advokat drøye 10 år før meg. Han var alltid spennende å høre på i retten. Han var raus mot kolleger. Og jeg tror han hadde et ungdomsopprør som varte livet ut. Det lengst varige ungdomsopprøret ever. Hadde du noen saker mot han selv? Nei, jeg kan... Jo, altså vi har vært sammen i retten. Det har vi. Men jeg husker han, ikke sakene.